Vi kommer til å stå overfor mange vanskelige valg fremover. Hvordan skal vi benytte landarealer og havet til energiformål, eller til matproduksjon, eller til begge deler? Hvordan skal politikere forholde seg til forskning når verden komplisert, og det utrolig mye forskjellige forskningsrapporter som kanskje ikke går sammen? Det da lett å falle for fristelsen til å plukke den forskningen som støtter opp om de standpunktene man allerede har? Dette det neste nummer av Klima dreier seg om. Vi håper at det kan bidra til at vi får mer forskning om de vanskelige sammenhengene. Og vi håper å vekke din interesse fram mot to spesialrapporter som kommer fra FN i år. En om land og en om hav og is.